Du er jo fri til å elske hvem du vil. I teorien. I realiteten, ikke så mye. Jeg tenkte at jeg skulle få meg kjæreste en gang. Men selvtilliten var kanskje ikke sånn helt på topp de første årene etter ulykken. Hvis rullestolen den eneste grunnen til å si nei, så er det ikke en god nok grunn. Jeg kan ikke si at jeg tenkte så veldig mye over at Kristian var trans egentlig. Ja. Nå skal vi vente på at Ina kjører inn bilen her. Sant? Mm. Sånn, ja. Bra. Hei. Sorry. Hei, Ann. Vi møtte vel hverandre via det gode gamle klassiske internett. For strengt tatt 6 år siden nå, ish. Ja, hva var det? Mens jeg fortsatt levde som mann, da. Vi hadde en engangsgreie som var herfra og til en annen verden, klein. Ja, det var jo litt sånn... Kristine var nok det mest harde menneske noensinne jeg hadde truffet på den tiden. Ja, og så mistet vi kontakt. Og så for nå, nesten halvannet år siden, så fant jeg en igjen på internett. Da for å liksom egentlig bare si, hei, hvordan går det? Husker du meg? For da hadde det jo skjedd litt ting. Jeg hadde kommet ut av skapet som kvinne. Jeg hadde egentlig ikke noe baktanke med det. Det var mer en sånn, det er litt gøy å... liksom ha et sånt der før- og etterbilde som folk har i hodet sitt, som jeg gjerne ville hadde kødde litt rundt med. Eneste problem var at jeg regnet ikke med at hun plutselig var interessert. Det var ordentlig. Ladies first. Jeg fant vel på en måte ut at jeg var lesbisk når jeg traff Kristin igjen. Men når jeg ser tilbake på ting, så er det jo kanskje noe jeg skulle ha innsett litt før. Jeg tror det kom mer overraskende på meg enn på familien. Familien min hadde nok hatt mistanke mye lenger enn jeg hadde. Det var vel først da det gikk opp for meg. Det måtte vel krasje ned i fanget på meg, egentlig, før jeg skjønte tegningen. Fanget våknet opp av armen din, da? Det er sant. Våknet opp med deg på armen din, så at det kanskje var denne veien jeg rullet. Så, jeg ser at vi valgte den tyngste kassen. Jeg som har markeringsbehov, da, så det går jo greit. Når jeg fant ut at Kristine var trans, så tenkte jeg egentlig at du hadde blitt veldig fin. Hadde fått veldig fine fordeler. jeg kan ikke si at jeg tenkte så veldig mye over at Kristine var trans, egentlig. Det var bare veldig fine, hyggelige og fantastiske jenter. Det er ikke noe jeg egentlig tenker noe over. Tror du? Ja. Skal vi flytte sammen med Ina? Ja. Ja, hva synes du om det? Fint. Er det fint? Ja. Hvorfor det? Fordi jeg er morsom. Fordi Ina er morsom? Ja. Ja. Og så skal vi bli en sånn liten familie som bor her? Ja. Blir det kult? Ja. Eller blir det kjipt? Fint. Det blir fint det også? Ja. Det må jo være veldig enkelt å være de menneskene som mener at de har fasit på hvordan kjærlighet skal se ut. Det er veldig ubehagelig kanskje at med en gang det ikke stemmer med noen mennesker sitt... med noen mennesker sin mening om hvordan verden skal være, så føler de at de har rett til å blande seg inn og ytre seg. Men samtidig så forlanger de fleste av disse menneskene veldig mye respekt og privatliv tilbake. Selv om de mener de har full rett til å blande seg i hva andre gjør. Ja, nei. Så blir det jo valgt å bli samboere. Ja, endelig flyttet sammen. Sånn for reals, liksom. Endelig. Ja. Nå er vi ordentlig etablerte kjærester. Det er respektabelt, si. Ja. Ja. Jeg var 16 år da jeg skadet meg. Jeg hadde hatt et par kjærester før det, sånn ungdomskjærester. Men etter ulykken, så... Jeg tenkte jo at jeg skulle få meg kjæreste en gang. Men selvtilliten var kanskje ikke sånn helt på topp de første årene etter ulykken, så... Det var ikke noe sånn... Ikke noe sånn veldig mye damer den første tiden, egentlig. Nei. Går det bra, eller?
Ja da, jeg må bare ha et motivasjonskyss før den siste etasjen, så får det bli greit. Det skal du få. Hei. Hei. At Morten sitter i rullestol er selvfølgelig noe som jeg har tenkt på, som man må tenke på. Men jeg merket at helt fra starten jeg begynte å bli kjent med han, at det var noe som spilte mindre og mindre rolle. Det, liksom, det blir ikke så viktig når man blir kjent med han som person. Eller bare en etasje igjen. Ja. Jeg sitter i rullestol fordi jeg brakk nakken på en trampoline for snart 9 år siden. Jeg skulle prøve å ta en backflip, og så landet. Jeg klarte ikke det da. Jeg kom halvveis rundt, landet på nakken, og så har jeg sittet i rullestol og sett den gangen. Når Morten sjekket meg opp, og når vi begynte å bli bedre kjent, så tenkte jeg at hvis rullestolen er den eneste grunnen til å si nei, så er det ikke en god nok grunn. Ja, jeg liker at han ikke er usikker på seg selv. Og det merket jeg veldig godt når han sjekket meg opp, at han liksom bare gjorde det uten å nøle eller noe. Ble det flott, det? Ja, det så sånn ut. De driver i hvert fall og pynter den. Halla! Takk skal du ha. Nå er det Oslo Pride. Det er høydepunktet med hele Pride-uka og i året. Så nå er det massevis av skjeve, streite, alle folk samles. Og jeg må gå parade gjennom Oslos gater. Og det er steintøft. Færer du flagg? Ja, for jeg måtte takke nei, for i tilfelle jeg vant det der. For da må jeg være på flåta. I dag så har jeg på meg et litt ekstra spesielt bånd. Fordi i går så vant jeg Miss Gay Norway 2015-konkurransen på Rockefeller og John Dee. Det var kjempekult. Jeg begynner å se flåta i hvert fall. Pride er en nødvendig markering så lenge vi har diskriminering basert på legning, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk. Det er nødvendig at folk blir vist at vi er mange, at vi har støtte, at vi kan ha det gøy og at vi er her. Halla! Hei! Nå ser du bra ut. Takk! Jeg er ikke vant til å gjøre dette uten speil, men ok! Hvor mange som pleier å delta varierer jo veldig fra år til år. I fjor så var det jo 20 000 med, og da var det jo Europride. Jeg tror ikke det er like mange i år, men det hadde vært kjempekult. Det å være ung og homofil i Norge i dag, det kan medføre litt problemer. Litt avhengig av hvilken setting man er i. For eksempel er du ute på byen og kysser på dama di, da kan du få blikk, kommentarer, og for i noen tilfeller, så for noen, så har det gått så langt at det har vært vold involvert. Vi får nok en del egentlig ganske ugreie og intime spørsmål som jeg er sikker på at streite folk ikke har vært borte i det hele tatt. Jeg opplevde i hvert fall ikke det når jeg var streit mann. Så har jeg aldri opplevd at noen har spurt meg hvordan jeg har sex. Så sånn sett så er folk mye mer nærgående på hva de tillater seg å stille og spørre oss om. Kjærlighet er jo uansett. Vi er jo utrolig glad i hverandre, og det er ikke så vanskelig å være forelsket. Nå er vi på Tryvann. Så skal vi prøve sitski for andre gang. Jeg er veldig spent. Det blir nok mye knall i hvert fall. Absolutt. Det er litt greit om vi tar det litt rolig først, for jeg har sånn prøvd det en gang før. Det går greit på min del. Starter i barnebakken. Ja, skal vi tikke? Ja. Før vi ble sammen, så følte jeg at det var en del ting som jeg måtte tenke gjennom. Og finne ut av hva jeg tenkte. Særlig om rullestolen, og om det på en måte var noe jeg var noe på meg i det hele tatt, på en måte. Hvor vanskelig er blå, da? Lett. Lett. Ja, vi kjører på blå. Går det bedre eller dårligere enn du forventet? Egentlig akkurat som forventet. Som forventet, ja. Jeg føler ikke jeg får hjulpet til noen når jeg sitter inne, for jeg vet litt ikke hva jeg skal gjøre med det. I starten hadde jeg kanskje lett for å se på rullestolen som en hindring. Og så på en måte mest de tingene som man ikke kan gjøre. For eksempel, vi kommer aldri til å dra på fjellturer eller skiturer. Eller
da, til en hytte som ligger litt, litt dårlig til. Jeg tror jeg skal hjelpe han som kommer bak her. Ja, hæ? Han klarer det. Hvor er han da? Der, ja. Er det hyggelig å spørre? Ja, jeg bestemte meg vel ganske fort for at det var ting jeg kunne leve med. Hvordan synes du det gikk? En tur til, så knuser jeg deg. Jeg synes det gikk kjempebra. Ja, det gikk helt greit. For meg, men jeg. Ja. Det liksom, Emilie ga meg en ny gnist, egentlig. Jeg var litt sånn, jeg visste ikke helt hva jeg skulle gjøre for noe. Og var litt sånn motløs, egentlig. Ja, når jeg begynte å bli seriøs, så da jeg begynte å legge planer for fremtiden. Jeg fikk faktisk en motivasjon til å ta opp skole igjen og prøve å få meg en utdanning, jobb og fremtid. Og, ja. Du er klar for å kjøre om kapp? Mm-hmm. Klar, ferdig, gå! Og 5 meter under målstreken, så du vinner. Du er jo fri til å elske hvem du vil, i teorien. I realiteten, ikke så mye. Det er jo lettere å gå på et skjevt utested, enn det er å gå på et streit utested. Hvis man vil være trygg, eller man vil kunne vise kjærligheten til kjæresten sin. Som man gjerne har rett til å gjøre, men ikke nødvendigvis kan gjøre helt safe. Morten er jo en fyr med god selvtillit, veldig god selvtillit på mange områder. Både i forhold til folk generelt, og spesielt i forhold til kanskje andre i rullestol. Ja, nå skal vi spise på Olivia på Aker Brygge. Det var her jeg tok med Emil på den første daten. Jeg har aldri hatt noen problemer med å liksom prøve å sjekke opp jenter på byen, men det å innlede et forhold har jeg alltid følt blir noe helt annet. En jente må liksom akseptere det, at det blir aldri noen lange gåturer på strenden, og ja, at jeg får ikke godt opp kikegulv og alt mulig sånne type ting, liksom. Er du stresset for den rullestolen på første daten, eller? Jeg var litt stresset for hvordan vi skulle få plass, og hva vi skulle gjøre med stolen. Om jeg skulle flytte stolen, eller om servitøren skulle flytte stolen, eller om du gjorde det selv, eller... Tenkte du på det, eller? Ja, ja. Og hvor det var best å sitte. Altså, tenker... Det tenkte jeg masse på. Gjør du det? Men nå er jeg skikkelig avslappet på det, liksom. Ja, ja. Det er sånn, ja, ja, det fungerer jo, liksom. Ja. Men jeg bare så for meg at det kan bli et problem. Gjør du det? Ja. Gøy. Jeg føler at kjærligheten kanskje overvinner alt. For eksempel at rullestolen kunne vært en hindring, men fordi vi er så glad i hverandre, så gjør det ingenting. Jeg er forelsket, absolutt. Det er jeg. Er du? Ja, selvfølgelig. Som oljebarn i dagens samfunn, vi er jo enormt privilegierte. For vi har jo et velstandsland, så det synger etter. Men vi har våre issues, vi også. Det å være trans i Norge er for mange veldig, veldig vanskelig. Det sekundet folk kommer ut, og de tar litt oppmerksomhet, og de trenger oppmerksomhet, de trenger anerkjennelse, så er det en del som ikke tåler det. Og de trenger å liksom gjøre uttrykk for at du, vær normal. Det å finne kjærligheten i Norge i dag, tror jeg kan være utfordrende på mange områder. Jeg tror det har litt å si at vi her i Norge har muligheten til å ha et så godt liv. Det er så gode muligheter for jenter i rullestol. Kjærlighet er når du har lyst til å være med et menneske, og kjenner det at ting er mye greier hvis man får være sammen med det mennesket. Og at man har lyst til å fortsette selv om ting ikke alltid er så enkelt. Da liksom, ting løser seg så lenge man kan være i lag. Love conquers all, er det det du sitter og sier? Fair enough.